Vi er så heldige her at vi har fått representanter med oss fra tre store og viktige virksomheter som har vært med å hjelpe oss med å lage to grader eller å finansiere to grader, og som også holder til her i strøket. Det Julie Wediger fra Statkraft. Statkraft kjenner dere kanskje som et av de største selskapene innen produksjon av fornybar energi i Europa. Kom du, Julie. Så det Bjørn Kjetil Mauritsen fra Hydro som vi skal snakke med. Kom opp, bare alle tre dere snille. Og Hydro en av verdens største aluminiumsprodusenter. Og det Jens Ultveit Mo, som investor og industrileder i UMO. Jens veldig engasjert i klimaspørsmål og har også ledet arbeid på oppdrag fra Bærum kommune. Så vi skal ha en liten samtale nå, eller noen intervjuer skal vi kalle det. Vi begynner med deg, Julie. Den Statkraft, hvordan det dere ser for dere at denne at vi kommer til å konsumere eller produsere og konsumere energi i 10 årene fremover? Ja, Statkraft, vi en veldig stor produsent av kraft, mest vannkraft. Vi den største fornybare produsenten i Europa, og så produserer vi også vindkraft og solkraft. Og vi bruker da masse tid på å tenke på hvordan energiverden kommer til å se ut 20-30 år frem i tid. Og det tre endringer som veldig store, som Kiki også var inne på. Og den første endringen at det kommer utrolig mye mer fornybar energi inn. Innen 2040, det kommer mellom, et eller annet sted mellom 3 og 5 ganger så mye fornybar energi innen de neste 20 årene. Og vi tror at det kommer med 5 ganger, på en måte. Og det særlig sol og vindkraft som i ferd med å bli de aller billigste energikildene. Hører alle meg nå? Ja. Den andre store endringen elektrifisering, som egentlig bare går på at man stadig flere deler av samfunnet trenger strøm. Sånn at man får faset byttet ut dieselbiler med elbiler. Det samme kan skje mange andre transportsektorer som Kiki også var inne på. Så den siste store endringen at dere blir mye viktigere. Kunden, strømbrukeren blir mye viktigere. Så når dere flytter hjemmefra, får dere leilighet, og så etter hvert får dere et hus, så kan dere ha sol på taket, batterier og strømsmålere, smartstyring. Så disse tre endringene sammen, de endrer hele energisystemet. Vi bare ikke helt sikre på hvem, men hvordan, og det det nesten ingen som Men vil det være mulig å få disse endringene til å skje så raskt som klimavitenskapet forteller oss at det nødvendig? Vi tror det krevende, men mulig å nå målene, på en måte. I Norge så det ikke, så har vi masse fornybar energi, det trenger vi egentlig ikke mer. Der utfordringen å ta den nye fornybare kraften vår i bruk. I Europa så det fortsatt behov for å få kull ut og mye mer fornybar inn, og da må det bli dyrere å forurense. Mens mer sånn i India og Kina, som liksom de virkelig store utslippslandene, der haster det. Men så ser vi også at Kina, de liksom, i fjor, forfjor, så stod de for 40% av verdens investeringer i sol og vind. Så det skjer, og Kina gjør kjempestore endringer de også. Så det i klimadiskusjonen alltid spørsmålet, det nok? Det tidsnok? Men det har skjedd mye raskere enn vi trodde. Bjørn Kjetil Mauritsen i Hydro, dere en av de største aluminiumsprodusentene i verden. Hvordan jobber dere i Hydro med å håndtere og kutte egne CO2-utslipp? Ja, vi jobber egentlig, det to hovedområder. Det ene hvordan kan vi produsere de materialene som verden faktisk trenger, altså vindmøller trenger aluminium, lettere elbiler trenger aluminium. Vi har vært med å bygge, for 15 år siden så bygde vi et energipositivt hus med aluminium, så vi på en måte ser vi for oss at verden trenger mer aluminium, men da må vi produsere det på en enda mer effektiv måte, på en sånn måte at utslippene, altså fotavtrykkene, blir så lave som mulig. Og der energi og fornybar energi veldig viktig. Det andre som like viktig, og det jo kanskje de aller viktigste utslippskuttene, det jo ikke slippe ut i utgangspunktet. Og vi har veldig mye fokus på resirkulering. Altså, ta i bruk, altså når metallet har vært brukt, så bruker du det på ny. Det alltid fra drikkebokser, ikke sant, som resirkulerer, som går i en sånn igjen og igjen, og en sånn en boks blir brukt mange, mange, mange ganger i løpet av et år, egentlig. Det går å hente ut materialer fra biler som skrotes, og til og med når bygninger rives etter 60-70 år, tar vare på metallet, smelter det om, bruker det til noe nytt. Så det både altså, mer energieffektivitet, men like viktig
gjenbruk av de materialene som allerede produsert. Hva det som skiller deres aluminium, men vannkraftaluminium, fra en kinesisk aluminium? Ja, du kan si, aluminium kan ta et eksempel. Den her, det sikkert, alle har sikkert en sånn i denne salen her, det har vel alle nå. Aluminium. Men du kan ikke se på om den aluminium her grønn eller svart. Men hvis den produsert I Norge, så utslippene cirka 4 kilo CO2, eller 3,5. Kommer det fra Kina, så kan det være 20 kilo. Og det jo litt sånn viktig at alle som forbruker også tenker litt og spør seg selv, når en kjøper ting, hvor mye CO2 har det gått med til å produsere dette? Så jeg tror at fremover så vil forbrukerne faktisk bryr seg og betyr mye. Vi håper I alle fall det, for vi produserer det metallet I verden med lavest utslipp. Men spør kundene deres om det? Så hva slags aluminium vil Apple ha? Ja, nei, de begynner å spørre om det. Og vi har nettopp lansert nye typer metallprodukter, der vi garanterer for lavt karboninnhold eller høy innhold av resirkulert metall. Men dette var noe vi introduserte bare for et par måneder siden, og vi håper at etter hvert så skal faktisk kundene ønske dette her, spørre om det, og hvis vi ekstra heldige så får vi ekstra betalt for det. Jens Ulltveit Mo, vi har hørt Kikki nå forklare oss hvordan vi kan komme til å bli påvirket av klimaendringer, og hva som kan skje med mennesker I miljøet hvis vi ikke handler raskt nok. Hvem har ansvaret for å sørge for at vi I størst mulig grad når Paris-målene? Dere. Ja, jeg sier det så sterkt, for som dere kan se, så hadde jeg tidligere I dag en diskusjon med en klimaskeptiker. Det er jo slik. 90% vet at det har skjedd en klimaendring. Halve befolkningen tror ikke på det. Og det mest de som over 50. Dere må leve med klimaendringen. Og dere får ansvar for å endre det. Og det hva dere, folk flest, mener å påvirke politikerne som avgjør om vi skal ødelegge kloden eller redde den. Så politikerne da, som vi vanligvis gir ansvaret til? Politikerne går på hva folk flest mener. De prøver å få stemmer, og det får de. Og hvis folk mener at klima vesentlig, så blir det sånn. Det mener de ikke nå, og de store partiene ikke virkelig for det. Ledelsen det, men det ikke nok stemmer å hente på stå på for klima. Det må dere gjøre noe med. Du var tidlig ute, Jens, med å investere I fornybar energi. Hva var grunnen til at du flyttet da så mye penger inn I den sektoren, og hvordan har det gått? For 35 år siden så begynte jeg en bedrift, og den baserte seg veldig mye på det norske oljeeventyret. Jeg hadde etter hvert 20 tankskip, 3 skipsferd som bygget oljeplattformer, jeg lette etter olje. Men så jeg hva hvis nå så her, hva som skjer? Hva skjer med kloden vår? Hva skjer med den verden mine barn vil leve I? Jeg tenkte, jeg kan jo ikke bygge min formue og innsats på noe som ødelegger kloden. Så jeg solgte alt jeg hadde I olje, og la de pengene inn I fornybar energi. Der jeg 3 ting nå. I Brasil lager jeg etanol, som det bilen I Brasil går på, som ikke utslipp. Det laget fra sukkerrør. I USA og Kina bygger jeg polysilisium, som går inn I solceller. Og i Kanada har jeg skog, hvor trelasten erstatter sement. Så alt jeg snudde der, og gjort noe riktig. Jeg trodde for 10 år siden at dette ville gå fort. Det har ikke skjedd. Nå kommer det, og det kommer 10 år siden jeg trodde, men nå kommer det virkelig. Det så på tallene på vind og sol, og det virkelig stort det som skjer på kloden nå. Det går I riktig retning. Og så har du holdt på her I Bærum og vært leder I et utvalg som Bærum kommune har hatt innenfor klimaarbeid. Hva må skje I denne vakre bygd? Det var jo en forbausende overraskende opplevelse. Jeg tenkte, herregud, Høyre I Bærum,
Bærum bygget om eneboliger, to biler, bruker bil, varmt og utlandsreiser. Så jeg tenkte, det som å flytte fjell og få noen I Bærum til å bli opptatt av miljøet. Sånn var det ikke. Politikerne var veldig opptatt av det. Og de var veldig mottagbare for de ideene vi kom med. Vi kom med ting som er sykling, vi har sykkelhoteller, vi må bygge mye tettere. Det mye bedre kollektivtransport, utslippsfrie byggeplasser, masse ting. Og når Bærum nå planlegges nå, så blir det bygget mye tettere, og det nøkkelen, en av nøkkelene til å redusere utslipp. Julie, hvis vi går tilbake til deg her og spør, hva vil du råde ungdommer til nå hvis de vil være med på å gjøre verden til et bedre sted? Hva skal de satse på? Ja, jeg vil først råde deg til å ville være med. Altså, ikke tro at ikke det nytter. Alle de kjempestore endringene vi inne I nå, de viser nettopp at det nytter. Politikk nytter, teknologi nytter og økonomi nytter. Og da gjelder det liksom å finne din vei inn I dette. Finn ut hva du liker, hva som driver deg, bli gjerningsingeniør, begynn å jobbe I Statkraft, utdann deg økonomi, organiser deg politisk, eller reklame, hva som helst. Alle veier inn kan være riktig retning. Bjørn Kjetil, hva sier du om dette? Nei, jeg tror egentlig to litt, altså jeg helt enig, alle må bidra. Jeg tror på, for de som vil bli ingeniører, så det har blitt sagt her, det har skjedd veldig mye innenfor vind og sol. Der mye av jobben gjort. Utfordringen nå for ingeniører og teknologi egentlig hvordan du skal få vind og vann og forbruk og sol til å spille sammen. Altså elektrisitetssystemene, teknologi innenfor det. Hvordan har du en slags fleksibilitet? Hvordan klarer du å få den fleksibiliteten som vind og sol ikke klarer å gi? Det jo sånn at vinden blåser når den blåser og solen skinner, og det ikke sikkert at det da vi trenger strømmen. Så innenfor fleksibilitet, det tror jeg veldig viktig på teknologisiden. Ellers vil jeg si, ingeniørene har gjort mye, men jeg tror dersom vi på en måte skal løse de store globale problemstillingene, så det like mye økonomene sin jobb som ingeniørens jobb. For det dreier seg egentlig om fordeling av kostnader, fordeling av goder og byrder. Det ene mellom rike og fattige land, hvem skal betale for de investeringene som skal tas videre, og det andre fordeling mellom generasjoner. Jens var litt inn på det. Det faktisk sånn, altså, dess mindre dagens generasjon gjør og investerer i klimatiltak, dess større blir regningen. Uansett, enten fordi at vi må kutte mer, men også rett og slett fordi at klimaendringene fører til at vi må bruke masse penger på tilpasninger, boliger, infrastruktur og så videre, som ikke ville ha kommet hvis vi ikke hadde hatt klimaendringene. Så pass litt på. Det dreier seg om deres skattepenger om 30-40 år. Hva ville du gjort om du var 17 år I dag, Jens? Jeg ville gått inn I politikken. Min generasjon ødelegger kloden. Den blir ødelagt for dere hvis dere ikke gjør noe. Alle snakker om Parisavtalen. Hvis den kommer inn, så får vi 2,7 graders økning. Det en veldig annerledes verden som dere så. Hvis verden fortsetter sånn gjør noe, så har vi 4 grader økning på slutten av dette århundret. Det en helt annen verden. Det en verden dere ikke ønsker å være I. Der hvor dere kan virkelig gjøre endring på dette, I politikken. Det har vi sett med at Norge har bundet seg til 40% reduksjonen innen 2030. Og det masse mer å gjøre. Gå inn I politikken, stå på. Gjennom staten og politikken kan dere virkelig redde verden og dere selv. Takk skal dere ha. Takk skal dere ha.